Vel bevart, godt fortalt. Det er dette som er visjonen til Kuben, en del av Aust-Agder museum og arkiv. Det er en visjon som bygger på at vår verdifulle kulturarv skal bli tatt vare på og bli gjort tilgjengelig for alle. Her har vi dokumentert historien til dette fylket. En av Kubens hovedoppgaver er å gjøre Aust-Agder kulturskatter tilgjengelig for publikum og levendegjøre Aust-Agder kultur og historie. I de ulike utstillingene finner man derfor noe for alle aldre, og utstillingene strekker seg fra den tradisjonelle typen utstillinger til mer moderne presentasjonsformer hvor man aktivt kan ta del i utstillingen, som for eksempel utstillingen Barndom. Utstillingen Barndom, som er bak meg her, det er en utstilling om barn på 1900-tallet, eller hvordan det var å være barn på 1900-tallet. Den handler om 1910-tallet spesielt, 1960-tallet spesielt og 1990-tallet spesielt. Den er laget med barn som målgruppe, og det er jo en litt uvant ting i museumssammenheng. Så ting er i lav høyde, og det er mye aktiviteter, og det er lite tekst. Kubens historie strekker seg helt tilbake til 8. mars 1832, da Arendal skoles offentlige bibliotek og museum ble stiftet. Ettersom årene gikk, vokste både museet og arkivet seg ut av sine lokaler, og det ble behov for et større bygg. I dag så åpner dere nå nye, viktige dører. 29. oktober 2012 ble grunnsteinen for det nye bygget lagt ned. I november 2014 ble landemerket Kuben offisielt åpnet. Kuben har blitt det landemerket som folk ønsker seg, og lyser opp mot Sørlandshimmelen. Jeg synes jo personlig at arkitekturen er veldig spennende. Det var Div A arkitekter i Oslo som tegnet bygget, og et av deres hovedgrep var å ta vare på det eksisterende tunet med dens historie, samt å fokusere mer på tidløshet enn trender. Og så handler den tidløsheten om formspråk og materialer som ikke bare er på det siste mote. Og her er det jo stein, betong, tre og glass, og det i seg selv varer lenge. Nå står vi jo her i 5. etasje, som er hovedetasjen vår, og det er jo her folk kommer inn. Og 5., 6. og 7. etasje er publikumsområdene hvor vi har utstillingene våre, hvor vi har kafé og resepsjon og butikk, og også undervisningsrom for skoleklasser. Så er det jo veldig mange som lurer på hva som er i resten av bygget nedover i etasjene. Og i 1., 2., 3. og 4. etasje så har vi våre gjenstandsmagasiner og arkivmagasiner. Og vi har jo veldig mye. I dag rommer Kuben over 8500 meter med arkivmateriale, 500 000 fotografier, 4000 kart og tegninger, et bibliotek med en boksamling på over 50 000 bind og nærmere 50 000 gjenstander. Det vi har i våre arkivmagasiner er tilgjengelig for publikum. Da må en henvende seg i lesesalen, som ligger i 4. etasje. Og da vil lesesalsvakta hjelpe deg å finne fram til det du leter etter. Vi har for eksempel mange besøkende som driver med slektsgranskning, som bruker våre arkiver flittig. Dette er en handleliste. Den er kanskje ikke så viktig. Den er kanskje ikke noe å spare på. Eller kan den fortelle noe om oss en gang i fremtiden? I 6. etasje finner du utstillingen Avtrykk. Dette er en utstilling om menneskelige avtrykk i fortid, nåtid og fremtid. Her kan du bli med på en tidsreise og oppleve noen av fortidens avtrykk fra Aust-Agders historie. Vi alle satt avtrykk etter oss i historien. Dokumenter som forteller noe om oss og utgjør en viktig del av vår felles hukommelse. Og i denne utstillingen her så får publikum oppleve noen av fortidens avtrykk fra Aust-Agder og de historiene de kan fortelle. Her vil du møte gårdbrukeren fra 1400-tallet.
Du vil også tre inn i kahytten til kaptein Tellefsen og bli med på seilas med Barken Søderhamn. I tillegg så vil du komme inn på møterommet til Fattigkommisjonen i Grimstad, og du vil også komme inn i kontoret til funkisarkitektene Ugland og Tårne på 1960- og 70-tallet. I tillegg så vil du også få et innblikk i hvordan avtrykk skapes i dag. Og i dag skapes mesteparten digitalt, og de gir fantastiske muligheter, men også en rekke utfordringer. Og tenk bare på alle de bildene en selv har på mobiltelefonen. Vil de være tilgjengelige om 50 til 100 år? Det er et spørsmål som vi også tar opp i denne utstillingen. Utstillingen Arne Vinje Gunnerud Skulptur er en skulptursamling etter billedhugger og arendalskunstner Arne Vinje Gunnerud. Han har en historie bak nesten alle skulpturene, og det gjør det veldig spennende i formidlingssammenheng, fordi vi har muligheten til å fortelle historien, og så ser vi noe annet i skulpturen enn det du ser ved første øyekast selv. Utgraving underveis er en utstilling som stadig utvides. Den viser funn fra utgravingene i forbindelse med den nye E18-traseen mellom Arendal og Tvedestrand. Utstillingen formidler funn og foreløpige tolkninger. Og Kronika, boka som redder Norge, er en utstilling som retter søkelyset mot kongesagaens betydning for nasjonsbyggingen før og etter 1814. Utstillingen er således et innspill til grunnlovsjubileet, men legger også vekt på å ha aktualitet utover selve jubileumsåret. På Kuben så tilbyr vi også omvisninger for små og store grupper. Det kan både være lag og foreninger, eller bedrifter, eller skoler og barnehaver, eller familiegrupper.